mange der i byen som kjente den hellige Paulus. Det var knapt noen som tok notis av den omreisende evangelist. Og Paulus kommer til byen så godt som ensom. Men han hadde et ærende. Ansikt til ansikt med denne store, travle og blomstrende og syndige byen. Hva var det han hadde å fortelle? Det var ordet om korset. Paulus talte om en som 20 år tidligere hadde utåndet for et kors, dømt som forbryter. Selv kloke verdensmennesker dro på smilebåndet. Kunne noe være mer meningsløst, mer fånyttes? Historien gir oss svaret. Korint gikk i grus, men korset står. Korset står fordi korset var det sterkeste. Hva er det ordet om korset som taler så sterkt at mennesker over den ganske jord blir grepet og blir forvandlet til nye skapninger? Hva er korsets hemmelighet? Jeg begynner denne prekenen på festdagen for den lille konge og martyr med disse ord om korset. Fordi det er en svært nær sammenheng mellom vår feiring av den hellige Olav og Kristi kors. Og hele Olavs gjerning har sin basis i Kristi hellige kors. For korset er med å løfte menneskets blikk opp over det sanselige og nærværende, og lar det få et glimt av den evige verden. For de fleste av oss mennesker, så dreier tilværelsen seg hovedsakelig om det sanselige, det nærværende, det vi umiddelbart kan gripe. Det som står oss nærmest, er det som fyller vår egen tid. Og det som står oss nærmest, vil veldig lett være med på å definere hva vi tenker er virkeligheten. Og alt annet blir skyggebilder. Korset taler om en høyere virkelighet. Det tar oss ut over tiden og retter blikket mot verdier som har evighetens kvalitet. For ut av korset stråler godhet, kjærlighet, dåd og uselviskhet. Og lyset fra den evige verden bryter inn i forkrenkelighetens verden. Vi får gjennom korset et glimt av det som er det evige og endelige i tilværelsen. Selve virkeligheten, det som alltid har vært, og alltid blir bedre å være. Og virkeligheten vi får se, er Gud, som er kjærlighet. Det siste og egentlig i tilværelsen er ikke hat og ondskap, synd og død, men en evig, uforandrelig kjærlighet som alltid åpner sine armer for en fattig synder som vi vender om. Og det er her, rundt fortellingen om den hellige Olav går inn. For kirken feirer nemlig ikke det perfekte menneskelige kong Olav. Vi minnes og lever forhold fra ham, som innså at hans helliggjørelse som menneske forutsatte Guds nåde. Kirken minnes først og fremst den hellige Olavs forvandling i sitt liv, ikke minst ved sin død, og på den nåden som han fant i Kristi kors. En naturlov i Guds rike er at det er gjennom svakhet at man utvikler styrke. Det er gjennom kjærlighet som gir seg selv for andre at kjærlighetens kraft får utvikle seg. Dette er hva kirken så i den hellige Olav. Gjennom hans liv skulle et helt folk bli forvandlet og la kjærlighetens kraft mer og mer vokse frem. Og så vil enhver generasjon, også vår, ta arven fra kristne før oss
og løfte korsmerket for nye generasjoner i økt kjærlighet. For vår generasjon er kallet og utfordringen å finne nye veier og synliggjøre denne kjærligheten. Men korset taler også sitt sterke språk om syndens alvor og viktighet. Det avslører og er en dom over menneskehjertets egoisme og selvrådighet. For det må jo være noe vrangt med en verden som ikke bare avviser det beste og fredeste mennesket som har levd, Jesus Kristus, men spikrer ham på et kors. Og vi, du og jeg, er solidariske med denne verden. Kanskje vil du protestere og si at aldri ville du ha suttet dine hender med den uskyldige blods. Vi ville aldri ha medvirket til kjenselsbålen når Kristus ble korsfestet på et kors. Er vi så sikre på det? Hvilke motiver var det som drev dem som var hovedansvaret for korsfestelsen? Noen av dem ligger helt klart opp i dag. Fariseernes misunnelse, Sadukeernes ærgjerrighet, Pilatus sin feighet. Misunnelse, ærgjerrighet og feighet. Ikke noe mer oppsiktsvekkende enn det. Og er vi hevet over slikt? Hvem tør med hånden på hjertet si seg fri for misunnelse, ærgjerrighet og feighet? Gjennom motivenes usynlige vold, så er vi, du og jeg, direkte innblandet. Dere tenker sikkert den kjente onde ynden. Were you there when they crucified my Lord? Var du der da de korsfestet min Herre? Jeg og jeg tror flere med meg må bøye våre hoder i skallen og svare ja, vi var der. Foran korset må enhver ærlig sjel be Folderens bønn Gud, vær meg varme synder på. For korsfestelsen var ikke en tragisk misforståelse. Den var en nødvendig konsekvens av vår menneskelige nærmåte. For korsfestelsen sier først og fremst noe om oss mennesker. Og korset sier oss også noe vesentlig om Gud. For Gud kan ikke korsfestelsen stå alene. Den er den handling som viser oss hvor langt Gud vil gå i sin kjærlighet. Men korsfestelsen står aldri uten oppstandelse. Og korset forteller oss at Gud tar menneskenes synd på alvor. Korset gjenspeiler den åndskraften som foregår på det usynlige planet. Et kosmisk drama hvor det kjentes når mennesker skjer. Og Gud er ingen passiv tidsbruk. Og korset forteller oss en evig sannhet om Gud. Et kors var reist inn i Guds evige vesen lenge før et kors ble reist på høyden utenfor Jerusalem. For Kristus er lammet som ble slaktet før verdens grunnmål ble lagt. Og som Pascal sier, Kristus vil vedbli å lide til tidenes ende. Dette er den evige sannhet om Gud som var og er og blir kjærlighet. Intet forteller oss dette klare enn Kristi kors, symbolet på den lidende kjærlighet. Og det er også at Olav minner oss om. På korset er det også Kristi seiersverke. Det var det siste han hadde offret for en verden som i utrolig blindhet hastet på sin undergang. Like til døden personifiserte han den absolutte godhet og grenseløse kjærlighet. Korset er Guds kraft til frelse, sier Paulus. Da syndens perversitet og hat hadde løpt liden helt ut, fortsatte Gud å elske. Det er slik kjærlighetens kvalitet skal føles. Den vil måtte kunne gjennomgå det verste ondskapens makter kan prestere og fremdeles være tro mot seg selv. Og til slutt, som vi også hørte i evangelielesningen, korset åpenbarer disippelskapet livets innerste mening. Den som ikke tar sitt kors opp og følger deg, er ikke verdt
sier Jesus. Jeg er korsfestet med Kristus, sier Paulus. Og dette er troens eksistensielle betydning. Å identifisere seg med Kristus i hans død, og bli delaktiggjort i hans oppstandelse. Dermed kan man vende tryggen til det selvsentrerte og meningsløse livet, og blitt et menneske for andre og for Gud. Og det betyr langt mer enn å bli religiøs, for det betyr en vandring i landelsen. Om noen vil tjene meg, sier Jesus, la han følge meg. Og vi tjener ham best når vi følger ham. Og det betyr korsvei. I Faderens, Sønnens og Den hellige ånds navn.